Så langt har vi gått gjennom disse tre spørsmålene her i tidligere videoer. Hva er en fellesnevner? Når trenger vi å bruke fellesnevner? Og hvordan finner vi fellesnevneren? Da får vi litt småtall. Det neste du skal gjøre da, er å gå løs på større tall, altså hvordan finne fellesnevner for store tall. Altså, hvordan finne fellesnevner for skikkelig store tall? Først en lynrask repetisjon av fellesnevner for små tall. Da finner jeg fram igjen arket mitt som jeg brukte i den videoen. Eksempel her, en fjerdedel pluss en tredjedel. Da er det 4 og 3 som er nevnerne. De trenger en fellesnevner. Måten jeg gjorde på var å skrive opp alle tallene i fire gangen. Det heter på fint alle multiplummer til 4. Og alle tallene i tre gangen her. Alle multiplummer til 3. Det første tallet jeg støtte på som finnes i begge de to, det var 12. Og da er det det minste mulige multiplummet. Minste felles multiplum heter det. Og et annet multiplum var nå 24. Men det var 12 som var minst. Det var måten jeg gjorde på for å finne da 12 som var den perfekte fellesnevneren til 4 og 3. Men hva hvis tallet er en god del større? For eksempel det regnestykket her. 3 32-deler pluss 11 68-deler. 32 og 68. Det er litt store tall. Og da ser jeg at jeg får litt trøbbel hvis jeg skal skrive opp alle multiplummer til 32. Det går bra en stund. 96 her. 100. Og 28, og så videre og så videre. Det er det samme med 68. Så blir det 136, og så videre og så videre. Det kan ta veldig lang tid før jeg treffer et felles multiplum nedover rekken her. Og det er ganske tungvint å rekne, for etter hvert så blir det litt tidkrevende og vanskelig å rekne med hoderekning. Så da må jeg ha en annen metode for å finne minste felles multiplum. Den skal jeg vise nå. Når du skal rekne deg fram til fellesnevner for store tall, så er det tre punkt du skal følge. Det første er å finne alle primtallsfaktorene til begge tallene, altså primtallsfaktorisere. Det neste er å plukke ut alle disse faktorene som må være med. Det tredje og siste er å multiplisere eller gange sammen disse her for å få fellesnevner. Og alle disse tre punkter skal jeg forklare grundig nå. Ok, da skal jeg i gang med å rekne ut fellesnevner. Det blir da minste felles multiplum, som det heter. Punkt 1 her, finn alle primtallsfaktorene til begge tallene. Det er altså primtallsfaktorisere. Det finnes ulike måter å gjøre det på. Dette er sannsynligvis en du har sett før. 32 skal jeg starte med. Kan det deles på 2? Ja da. Det blir 16. Og så fortsetter jeg. Det kan også deles på 2. Det blir 8. Og så videre. Så faktoriserer jeg kun til primtall. Helt til jeg kommer til 1 her, da er jeg ferdig. Sånn. Og så bare skriver jeg opp faktorene her til 32. Og det var ganske enkelt. Det var 5 totall. Sånn. Så gjør jeg det samme med 68. Primtallsfaktoriserer det. Først starter jeg med å dele på 2, så lenge det er mulig. Da får jeg 34. Det kan fortsatt deles på 2. Det blir 17. 17 kan ikke deles på noe annet enn seg selv og 1. Det er altså et primtall. Da står det 1 med 1. Da er jeg ferdig der. Så kan jeg skrive opp under her. Da er det litt mer oversiktlig. Jeg skriver opp under det andre tallet. Faktorene til 68. Det var 2 ganger 2 ganger 17. Sånn. Da er jeg ferdig med første punkt her av de tre punkter som jeg må gjøre. Jeg har funnet alle primtallsfaktorene til begge tallene. Da jeg står line opp her. Da er det neste punkt. Plukk ut alle som må være med.
Og da gjelder det å følge godt med her. Nå skriver jeg under her Fn for fellesnevner. Og så er det da, hva av disse faktorene må være med? For det er nemlig sånn at vi trenger ikke å ta med alle nødvendigvis. Hadde vi gjort det, så hadde tallet blitt veldig stort. Vi må i alle fall ha med alle faktorene til hvert av tallene. Jeg skal forklare hva det er. Her oppe så kan vi starte med at vi, ja, vi må ha med det totallet der. Ok, da skriver vi opp en total, og da kan jeg stryke ut det totallet. Da er det med. Men i tillegg så trenger jeg heller ikke det totallet der lenger nå, fra 68. For det er også representert på en måte her nede i fellesnevnet. Så jeg kan også stryke den. Så da trenger jeg ikke begge de to totallene der fra både 32 og 68. Det er nok å ta med ett total. Og så tar jeg et total til. Da kan jeg stryke ut et total til fra hver av de to tallene mine. Da ser vi at jeg får to total her i fellesnevneren min, i stedet for fire som det ville blitt totalt. Og så fortsetter jeg. Jeg må ha tre toere til. Jeg må ha med alle. 1, 2, 3. Men det var ingen flere toere her. Ok. Jeg må ha med alle faktorene i 68 også, så jeg må ha med 17. Ganger 17, slik. Da var den med. Alle faktorene er med fra begge taler. Og jeg kan bare gå til punkt 3 her oppe. Jeg har plukket ut alle som må være med. Da er det å multiplisere disse der for å få fellesnevner. Så da er det å gange opp alle de talene her og få fellesnevner. Det blir 544. Ja, jeg juksa litt med kalkulator, men det er lov. Da ser vi at fellesnevneren vår i det regnestykket her oppe er 544. Det er et ganske stort tall. Men hvis jeg ikke hadde brukt denne metoden her og funnet minste felles multiplum, da måtte jeg ha bare ganget sammen 32 og 68. Og bare for å vise hva som hadde skjedd da, 32 ganger 68, det er 2176. Så det er noe alternativ da, å bruke den her som fellesnevner. Men siden jeg brukte den metoden her, og sånn sett fikk to total mindre enn det som var her totalt sett, og det er noe 2 ganger 2 mindre da, altså 4 mindre, så fikk jeg et noe mindre tall. Og sammenhengen er nå at hvis jeg hadde tatt den her nå, 544, ganger 2 ganger 2, så ville jeg fått 2176. Men jeg har i alle fall redusert tallet litt da, og fått et noe mindre tall, en mindre fellesnevner, som er litt greiere å jobbe med enn den her. Så det var det. En litt lang rekneprosess, men nå tek det mye kortere tid når du blir litt god på det. Og veldig ofte i de fleste reknestykker du møter på, så er det tall som passer sånn brukbart sammen. Så det blir ikke fullt så komplisert arbeid som det jeg trengte å gjøre her. Men her er altså metoden. Tre steg. Primtalsfaktoriser begge tallene. Her. Det neste er plukke ut alle faktorene som må være med. Her. Og til slutt gange sammen alle de faktorene du plukket ut. Nederst her. Og da har du fellesnevner. Yes, lykke til med det. Det som står igjen da, er å faktisk rekne ut dette her. Rekne stykket her oppe. Med hjelp av den fellesnevneren jeg fant. Da må jeg litt lenger ned på arket. Og så skrive opp den her. Der er reknestykket. Der er fellesnevneren, så jeg skal lage 544 dele i begge de to brøkene. Ok. Hva må jeg gange 32 med for å få 544? Jo, det er 17. Må jeg gange 17 der. Og da må jeg også gange 17 oppe.
Nå er det altså omnemning av brøken jeg driver med, også kalt utviding, jeg utvider med 17. Og hva må jeg gjøre i den andre brøken, 68, hva må jeg gange 68 med for å få fellesnevner, 45? Jo, det er 8. Gange 8, både opp og nede, når jeg omnemner brøken og utvider. Da ser vi her, på den første brøken, 32 ganger 17, 544. 3 ganger 17, det er lov å ta det i hodrekning, 51. Pluss, da har jeg fått 544 deler i den andre brøken. 11 ganger 8 opp i tellen, det er 88. Og når vi har samme nevner, felles nevner her, så kan vi la den stå når vi skal plusse sammen. Og så plusser vi sammen, eller adderer, tellerne. Og det er lov å ta det i hodrekning, og det er lov å bruke kalkulator, i hvert fall i enkelte tilfeller. 139 bør det bli. Ok. Da kan vi lete litt etter muligheter til å forkorte brøken her enda mer til slutt. Men i dette tilfellet så går ikke det, så da er det to strekk. Ok, det var det.